Ja, svært som de gjesper. Jeg fikk ikke sove natt. Det fantes ikke køyer ombord. Kan du sove litt her da? Jeg kan aldri sove på tog. Sludder. Det er ikke vanskelig å sove på tog, vel? Du bare lukker øynene, det. Strekk ut bena. Nei takk, jeg klarer meg. Hvis vi satte oss på den ene krakken, alle vi andre, da vil du få god plass. Hvor skal du? München. München? Ja, men det er jo 3 timer til. Vi skal jo vekke deg i god tid før det. Ja. Så legg deg ned og sov du nå. Nå har vi flyttet oss alle 4 for at du skal få plass. Nå, det er ikke noe skam å være trett. Jeg tror ikke. Bare slapp av og ta. Ikke skjønner deg for deg. Takk alle sammen. Nei. Det er ikke så for deg. Sov da. Nei. La meg da. Ikke konverser hele tiden. La meg. Sov da. Det vi kan sette oss på. Ja, vi setter. Men kjære dem, ligg nå litt rolig da. Appa!